sammen mot en vind. Blodet brenner under huden din. Du var sterk og ville snu. Gatelangs du på vei. Endelig skal du få hvile deg. Lys og varme trenger du. I natt skal du få ro. Din drøm kan bli så myk og god. Og solen du får se, danser du med. Mellom himmel og jord, som en vind i fasir. Da skal vi dele ut første pris, og det i kategorien en raskeste båt. Og der hadde jo ikke jeg og Camilla noe store problem. Det ble jo han som står for den største utgiftsposten til Skiforbundet her. De må jo bygge ny sånn rampe hvert år. Det han MS Herverket, eller andre ordet FS Leif.